Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er mat på mandag-video, hvor vi skal lage vintersuppe. Den videoen her er sponset av Returkartonglotteriet, og vi skal ha flere videoer og blogginnlegg sammen med dem i løpet av 2017. Returkartonglotteriet er en spennende måte å være med i trekningen av enten 10.000 eller 100.000 kroner ved å gjenvinne drikkekartonger. Jeg kommer til å vise dere i slutten av videoen hvordan du kan være med på trekninga, men først nå så skal vi da konsentrere oss om vintersuppa. Melk, bacon, vann, små kjøttboller, linser, hakka tomater, byggris, hvitløk, grønnsaksbuljong, gulrot og litt sopp. Og så trenger man en tusj man kan skrive på pappen med. Vi er nå klare til å begynne på suppa våres. Vi har nå stekt baconet og kokt byggrisen, bare sånn at det skal være klart å puttes oppi her. Byggrisen lot jeg koke i 8 minutter i stedet for 12 minutter, sånn som det står på pakka. Han skal koke litt oppi her også, så jeg vil ikke ha den helt ferdig. Men da skal vi begynne å sette sammen suppa våres. Det første vi skal ha oppi er vannet. Dette er en halv liter. Oppi vannet smuldrer jeg grønnsaksbuljongen våres. Og så tar jeg opp i gulrøttene. Vi lar denne koke opp, og så får den koke i 5 minutter før vi begynner å ha opp i resten. Mens den koker opp, så river jeg også opp i 2 fedd med hvitløk. Hvis ikke man har fersk hvitløk, så kan du gjerne bruke hvitløkskrydder i stedet. Suppa har kokt i 5 minutter, så nå tar jeg opp i soppen. Jeg har også opp i boksen med tomater. Så tar jeg på litt fersk kvernet pepper. Du kan selvfølgelig bruke all slags krydder du har lyst på oppi her. Og så skal vi ha oppi suppebollene. Nå skal dette få lov til å koke opp igjen, og så skal det koke i 5 minutter til. Det nærmer seg slutten på suppa, så vi har nå oppi linsene, baconet og byggrisen. Vi lar det koke opp en gang til, og så skal du få 5 minutter til. Helt til slutt så tar jeg litt melk oppi. Hva kan det ha vært da? 1 dl. Og så rører vi det inn. Og så er suppa vår ferdig. Det er varmt. Husk å blåse. Fortsatt veldig varmt. Vi blåser litt til. Så varmt. Men så godt. Veldig, veldig godt. Kommer ikke til å kjenne tunga mi i morgen. Men i hvert fall, vintersuppe, done. Så over til den morsomme og litt mer spennende delen av videoen, nemlig vi skal være med på returkartonglotteriet. Jeg har spart opp litt kartonger her, og for dere som er på vår alder, så husker dere kanskje at det var en periode vi alle sammen samlet på melkekartonger og stappet de opp på hverandre og sånt. Ikke opp på hverandre, opp i hverandre. Vi har en kartong her som jeg har åpnet på toppen, som vi skal bruke som hus, kan man kalle det. De her må også skylles først. Skyll dem godt, og la de gjerne tørke litt, kanskje, før du putter dem oppi. Er det noen andre av meg som husker når melkekartongen måtte åpne sånn her, forresten? Det har faktisk vært sånn. Det var ikke alltid de kom med kork, for å si det sånn. Klemmer vi den inn på sidene sånn, sånn at vi får presset den sammen her. Og den ble jo skjev, men det kan nok spille noen rolle. Og så presser vi bånden opp sånn. Korken kan stå på utsida. Vi har også en juiceboks her. Eller en juicekartong heter det. Etter å ha slåss litt med juicekartongen, så er den også nå klar til å puttes oppi. For at jeg skal kunne sende inn den her, så må det nå 6 kartonger oppi der. Så det må 6 pluss 1, så altså 7. På utsiden her så skal du skrive navnet ditt og telefonnummeret ditt. Dere skal selvfølgelig skrive et ordentlig navn og telefonnummer på kartongen. Når jeg har samlet 7 kartonger,
så leverer jeg den her på min nærmeste returordning. Hvor du kan levere det, det finner du på sortere.no. Der finner du hvem som din nærmeste returordning. Så når jeg har levert den her, så jeg da med i trekning av 100 000 kroner. Men nytt fra i år, folkens, at hver kartong et lodd. Noe som vil si at du kan levere en og en emballasje og være med i trekningen av 10 000 kroner. Jeg har skyllet den ut som i stad, og så bare gjør vi den flat. Så her har jeg da forskjellige lodd som jeg kan være med i trekningen på. Og da skriver man navn og telefonnummer på hver enkel boks. Men det er ikke det eneste som morsomt med returkartonglotteriet. Det du også kan gjøre at du kan melde på noen andre. Så hvis du har en venn eller et familiemedlem du synes fortjener å vinne, så skriver du navnet dømmes og telefonnummer dømmes på loddet, eller kartongen som man kan kalle det. Eller kanskje den lokale barnehagen din fortjener å vinne, kanskje du spiller på et håndballag som du har lyst til å overraske hvis du vinner. Så skriv på her hvem du synes at skal fortjene å vinne, det helt lov til å skrive seg selv. Og så sender du inn, og så du med i trekningen av 10 000 kroner på en og en kartong, eller 100 000 kroner hvis du sender 7 drikkekartonger. Det her var vår vintersuppe og hvordan dere kan være med i returkartonglotteriet. Vi linker blogginnlegget som hører til den videoen her i infoboksen under, sammen med nettsidene til returkartonglotteriet. Så vil vi bare si tusen takk for at dere så på. Hvis dere har en oppskrift dere har lyst til at vi skal prøve oss på, så legg gjerne igjen en kommentar under her. Hvis dere har veldig lyst, og vi setter veldig pris på det hvis dere gjør det, så det en abonner-knapp under her også. Bli med i Norway Twins-familien og få med dere alle videoene vi legger ut. Så ses vi i morgen. Ha det!